I want to carry on where we left yesterday. Jeg vil gjerne fortsette fra der vi slapp I går. And yesterday we spoke about a revolution. Og I går så snakket vi om en revolusjon. And today I want to highlight on one thing. Og I dag så vil jeg sette søkelyset på en ting. God is giving his revolutionary power for revolutionary purposes. Gud gir sin revolusjonskraft til revolusjonære formål. We cannot use God's power for our own purposes. Vi kan ikke bruke Guds kraft for vår eget forgodtbefinnende. But God is giving his power and his gifts and his blessing in order for us to achieve his goals, not our goals. Men Gud har gitt sine gaver, sin kraft, sin velsignelse for at vi skal oppnå hans planer og hensikt, ikke våre. And I want to ask you, what's the goal of God? Jeg vil spørre deg, hva Guds mål? What does God say he wants? Hva det Gud sier at han vil ha? He says he wants all nations to come to him. Han vil at alle nasjoner skal komme God til doesn't ham. want anybody to be lost, but all saved. Han vil ikke at noen skal gå fortapt, men at alle skal bli frelst. God gave us the job of making disciples of all nations. Gud ga oss I oppdrag å gjøre alle nasjoner til disipler. All. Alle. However, Men the Bible is quite clear that at the end of the day, Bibelen sier ganske klart at til sist it will not be all, så vil det ikke være alle, but some. men noen. And it has always been my big question. Og det har alltid vært mitt store spørsmål. When Jesus speaks about the harvest is big, Når Jesus sier at høsten stor, how big is big? hvor stor stor? I'm the one who has been training, I don't know, I think a few thousand people in how to do research, like Nehemiah. Jeg har trent flere tusen I å gjøre grundige undersøkelser slik som Nehemia, In order to find out for å finne ut how many people in a country are born again, how many churches are there, hvor mange folk I en nasjon født på ny, hvor mange menigheter finnes det der, how many people are evangelical born again Christians in a nation. hvor mange mennesker I en nasjon evangeliske, født på ny, kristne. And so I can tell you almost from every nation in the world the number. Så jeg kan gi deg antallet nesten fra enhver nasjon I verden. Who's doing empirical research all over the place, including Norway. Vi har gjort grundige undersøkelser I nasjoner rundt omkring I verden, inkludert Norge, By a group called Dawn Norge. av gruppen som heter Dawn Norge. So we did the same thing in Finland, we did the same thing in Sweden, we did the same thing in Germany. Vi gjorde det samme I Finland, I Sverige, I Tyskland. I can tell you that in Switzerland we have 2.1% evangelicals, in Germany 1.8%. Så I Sveits så har vi 2,1% kristne, I 2,8 I Tyskland. In England they say 6%. I England sier de 6%. In France they say 0.34%. I Frankrike sier de 0,34%. In Brazil I Brasil it's 25%. det 25%. In some countries like in Guatemala, in Nicaragua, Noen land som I Guatemala, Nicaragua, it's close to 50%. det nær 50%. In the part of India called Nagaland, it's 80%. I en del av India som heter Nagaland, så det 80%. So my question is, how big is big in Jesus' harvest? Så spørsmålet hvor stort stort når det gjelder Jesu høst? This is my professional question. Dette mitt profesjonelle spørsmål. So I was looking at it, Så jeg så på det. and we were arguing. Og vi diskuterte, argumenterte. How much is enough? Hvor mye nok? Is 10% enough? 10% nok? Is 20% enough? 20% nok? And I found an answer in the scriptures, Og jeg fant et svar I Skriften. where I asked Jesus, how will it be when you come back? Hvor jeg spurte Jesus, hvordan vil det være når du kommer igjen? How many people will be there? Hvor mange mennesker vil være med? And I was reading in Matthew 24, Og jeg leste I Matteus 24. that is how it will be at the coming of the Son of Man. Slik vil det være når menneskets sønn kommer tilbake. 2 men will be in the field. 2 mennesker vil være på marken. One will be taken, the other will be left. Den ene vil bli tatt med, den andre vil bli latt igjen. 2 women will be grinding with a hand mill. 2 kvinner kverner med kvern. One will be taken and the other left. Den ene vil bli tatt med, den andre vil bli latt igjen. 2 people will be in bed. 2 mennesker vil ligge I sengen. One will be taken, Den ene vil bli tatt med, one will be left. og den ene vil bli latt igjen. Now you can say this is symbolic language. Du kan si at dette jo symbolsk språk. Probably is. Sannsynligvis. But to me it's also 50-50. Men for meg det også 50-50. Half-half. Halvparten, halvparten. So I thought, all right, if Jesus says
Så jeg tenker, ok, hvis Jesus when sier he comes back, at når han kommer tilbake, half of the planet will go with him, så vil halve planeten bli med han, half will stay behind. halve vil bli igjen. I sat down on my little desk Så satte jeg meg ned ved min lille pult and started to make my own little calculations. og begynte med mine kalkulasjoner. The globe right now has 6.4 billion people. Og verden har nå 6,4 milliarder mennesker. The United Nations say that at the present rate of growth, FN sier det at med den befolkningsveksten vi har the nå, population in about 20 years will be around 8 billion, så vil vi ha om lag 8 milliarder om 20 år. depending on mainly China, India, and other nations that grow faster than Norway and Germany together. Avhengig av en del nasjoner som India og Kina som vokser raskere enn Norge og Tyskland til sammen. Half of 8 billion will be 4 billion. Half of 8 billion Halvparten av 8 milliarder er 4 milliarder. will be 4 billion. Det er 4 milliarder. Now, the traditional Christianity that we all know, Den tradisjonelle kristenhet som vi alle kjenner, all those evangelical Christians all over the world, alle disse evangeliske kristne over hele verden, in traditional churches, i tradisjonelle menigheter, Baptists, Methodists, Pentecostals, independence of the independents, metodister, baptister, de som er uavhengige og de som er uavhengige av de uavhengige, they say it's about 650 million. det sies at det er om lag 650 millioner. Some people call it the Great Commission Christian. Noen kaller det misjonsbefalingskristne. Let's say they experience revival. La oss si at de opplever vekkelse. And I'm talking about traditional Christians like you. Og jeg snakker om tradisjonelle kristne som dere, Who are meeting in church buildings and have pastors and programs and parking lots and problems. som møtes i bygninger og som har pastorer og parkeringsplasser og problemer. And pray for revival. Og ber om vekkelse. Let's say God gives you revival. La oss si at Gud gir dere vekkelse. And you grow. Og dere vokser Mega church style. på en megamenighetsmåte. You know what will happen? Vet du hva som vil skje da? You will hardly scratch the surface. Dere vil knapt nok skrape i overflaten. You may grow from 650 million to 800 million in the next 20 years. Og dere kan kanskje vokse fra 650 millioner til 800 millioner i løpet av de neste 20 årene. But you know what that means? Men vet du hva det betyr? You will fail even if you win. Dere vil mislykkes selv om dere vinner. You will miss half the planet even if you succeed. Selv om dere lykkes, vil dere ikke likevel nå halve kloden. You will celebrate your church growth and half of the world will go to hell. Dere vil feire menighetsvekst, og halve kloden vil gå til helvete. In other words, Med andre ord, what happens det som skjer, if nothing happens? hva skjer hvis ingenting skjer? If everything remains the same? Hvis alt forblir det samme? If you come here and sing and speak about a revolution, but you go home and change nothing, Hvis du kommer her og du synger og du snakker om en revolusjon, og så går du hjem og så skjer det ingenting, then you have been holy hypocrites, så har dere vært hellige hyklere, dreamers drømmere, who've done nothing, som ikke har gjort noe. and you're not worth to be called revolutionaries. Og dere er ikke verdt å kalles revolusjonære. So I've made a calculation, Så jeg har kalkulert. and I said, if all the traditional churches of the world, Hvis alle de tradisjonelle menighetene i all verden, my friends at Hillsong and Willow Creek alle and mine Vineyard venner and the i Pentecostals, Hillsong og Willow Creek og så videre, all the soul survivor movements of this world, alle i Soul Survivor Movement, all the bevegelsen i Alpha verden, Church and whatever it is, alle som er med i alfabevegelse og så videre. if they experience great breakthrough, Hvis de erfarer store gjennombrudd, fantastic growth, fantastisk vekst, probably in the next 20 years, antagelig i løpet av de neste 20 they will år, all grow from 650 million to 800 million in 20 så vil years. de alle vokse fra om lag 650 til 800 millioner. I want 4 billion, Jeg not vil ha 800 4 million. milliarder, ikke 800 millioner. So 4 billion minus 800 million Så 4 milliarder minus 800 millioner is 3.2 billion, right? er 3,2 milliarder. Stemmer ikke det? For me, it's an interesting number For meg er det et interessant tall. because this is the number that will be left out even if we continue doing the same things we do. For det vil være det tallet som mangler, selv om vi fortsetter å gjøre det vi gjør. So we are short of 3.2 billion. Så vi mangler 3,2 milliarder. But you know what? Men vet du hva? I'm here to tell you Jeg er her for å si deg that over the last 8 to 10 years, at de siste 8 til 10 år, that new phenomena of multipliable house churches is a new phenomena for many countries. at dette nye fenomenet med husmenigheter som multipliseres, det er et nytt fenomen i mange nasjoner. And I have been watching countries Jeg har fått observere land that started with the house church movement, let's say 5 or 10 years ago. som erfarte at husmenighetsbevegelsen begynte 5, 8,
år siden, where this has seen explosive growth. hvor de har sett eksplosiv vekst. Growth that is unimaginable from traditional church perspectives. Vekst som utenkelig i forhold til dette med tradisjonell måte å gjøre det In på. terms of growth rate, we would speak of a growing church in the West when it grows more than 10% per year. I form av menighetsvekst så vil vi snakke om kraftig vekst hvis en menighet vokser mer enn 10% i året. The house churches that I observe, Men de husmenigheter som jeg observerer, they typically double every year. ganske typisk de fordobles One hvert house church år. grows into 2 house churches, in next year 4 house churches, 8, 16, 32, and so on. En menighet vokser til to menigheter, 4, 8, 16, 32 osv. That is normal growth. Det normal vekst. If a house church doesn't grow that much, I'll go there and say, why are you sick? What's wrong with you? Hvis en husmenighet ikke vokser, så drar jeg dit og sier, hva er i veien med dere? Hvor er sykdommen hen? The growth rate of that growth Vekstraten i en sånn vekst, is not 10%, det er ikke 10%, not 100%. det er ikke 100%, It is 1,100%. det er 1100%. It's amazing. Forbløffende. I want to tell you Jeg vil si dere that over the last 10 years, at i løpet av de siste 10 år, in the countries that I work, i de land jeg jobber i, about 150,000 new churches have been planted in India alone. i India alene har det blitt plantet 150 000 nye menigheter. 30,000 in Bangladesh, 30 000 i Bangladesh, which is a dream for anybody who knows Bangladesh. og det er en drøm for de som kjenner Bangladesh. About 10,000 churches in the last 2 years in Pakistan alone. Om lag 10 000 de siste 2 years. 5,000, two. De siste 2 år i Pakistan. About 5,000 new churches in the Middle East and North Africa. Om lag 5 000 Where we menigheter. have, in the last 150 years, started 1,500 Der vi churches. på 150 år før det startet 1000 menigheter. I call that a revolution. Det kaller jeg en revolusjon. Same thing starts to happen in the Western Og countries. det samme begynner å skje i vestlige land. I remember that I was involved in the starting of the house church movement in Canada and in America, Jeg var involvert i starten på husmenighetsbevegelsen i USA og i Kanada, which then became a national phenomenon. som ble et nasjonalt fenomen. And initially, we were a small little group of belittled believers Og til å begynne med så var vi noen små husmenigheter av doing their litt sånn forsiktige ridiculous troende. thing. Doing their ridiculous thing. Gjorde latterlige ting, Nobody laughs anymore today. men det er ingen som ler av det mer nå. George Barna, a pollster in America, just sent out a report George Barna, som driver forskning på disse tingene i USA, han sendte ut en rapport that nylig, only 2 years ago, about 1 out of 100 Americans are visiting a house church already. som sier det at, for 2 år siden som sier det at 1 av 100 amerikanere besøker en husmenighet allerede. And that number has grown right now to 9%. Og det tallet har nå vokst til 9%. Do you know what that means? Vet du hva det betyr? In America, the house church phenomena is going to replace the mainline church in the next 5 to 10 years. Guaranteed. Det betyr at garantert i løpet av de neste 5 til 10 årene så vil husmenighetsbevegelsen erstatte de tradisjonelle menighetene. We'll be scratching our heads and doing it already now. Vi vil klø oss i hodet, og vi gjør det allerede. How is it Hvordan kan det skje? that the big mega churches in America, At de store megamenighetene i Amerika, the Hillsong churches, the Willow Creek churches, Rick Warren's church, Hillsong-menigheter, Rick Warren's Church, Willow are Creek-menighetene, growing so slow. vokser så sakte. They grow 10 times slower than the house church phenomena in America. De vokser 10 ganger saktere enn husmenighetsbevegelsen Why i is Amerika. nobody talking about this? Hvorfor snakker ingen om det? Is everybody happy with going in the first gear while there is a fourth gear? Er alle fornøyde med å kjøre i første gir når det finnes et fjerde gir? A typical house church has about 15-16 people. En typisk husmenighet har 15-16 mennesker. And when more people come, Og når det kommer flere, they don't build a parking lot and buy an overhead projector for the songbooks, så kjøper de ikke parkeringsplass og så overhead-prosjekter og sangbøker. but they start a new house church, Men de begynner en ny if husmenighet, necessary, in the house next door. om nødvendig i nabohuset. So the whole movement does not grow by addition, but by multiplication. Så hele bevegelsen vokser ikke ved å legge til, men med å multipliseres. So I have made my math. I have made my Jeg har gjort calculation. min matematikk. How many house churches do we need Hvor mange husmenigheter trenger vi on the planet på planeten to disciple 3.2 billion people? for å disiple 3,2 milliarder mennesker? It is simple. Det er enkelt. Divide 3.2 billion by 16, Del 3,2 milliarder på 16, which is og det er 200 million. 200 millioner. So all we need to do Så alt vi trenger å gjøre in our revolution i vår revolusjon is to be part of a movement er å være en del av en bevegelse under the directives of God under Guds ledelse
the Jesus that is the Lord of the harvest, Den Jesus som høstens herre, the very same man who said, when I come back, den samme som sa at når jeg kommer tilbake, half I will take, vil jeg ta med meg halvparten, and half I will leave, halvparten vil bli igjen, to plant another 200 million house churches. og plante 200 millioner husmenigheter. Revolutionary cells of the kingdom. Revolusjonsceller i riket. Families of God online. Guds familie på With nett the emperor of God. i Guds imperium. I believe that is the goal. Jeg tror at det målet. Now I want to tell you something. Så jeg vil dele noe med dere. 60 years ago, For 60 år siden the world invented the atomic power. så oppfant verden atomkraften. The atomic power has always been there. Atomkraften har alltid vært der. The atomic power has been there 2,000 years ago, Atomkraften var der for 2000 år siden, 1,000 years ago. for 1000 år siden. When they invented the steam engine in 1769 in England, Når de fant opp dampmotoren i 1679 i England, James Watson, James Watson, the angels of God looked down så Guds engler ned. and looked at the celebrating English. De så på de feirende engelskmennene. I said, look, they celebrate steam. Så de feirer damp. They have no clue De har ingen idé, ingen about anelse the power of the atom. om kraften i atomet. Then people like Oppenheimer Så var det folk som Oppenheimer, invented a process som fant opp en prosess to enrich uranium-235 som kunne berike uranium 235 and to bombard it with neutrons og bombardere det med nøytroner to enrich uranium. for å anrike uranium, So it becomes uranium-238. sånn at det blir uranium 238. That's the whole deal about Iran right now, isn't it? Det er det konflikten med Iran handler om akkurat. Can they or can they not do it? Kan de eller klarer de ikke å gjøre dette? When you have uranium-238, Når du har uranium 238, uranium loses its stability så mister uranium sin stabilitet and starts to become fissional. og begynner å fissionere, altså It's spaltbar. It Ja, diffuses. det blir eksplosivt. So it can either explode in an uncontrolled reaction. Så det kan enten eksplodere på en ukontrollert måte, We call this an atomic bomb. det kaller vi en atombombe, Or it can be controlled, eller det kan kontrolleres so it can be used for humans for consumption. og brukes av mennesker til ernæring. We call this atomic power plant. Atomiske kraftplanter. So it's a guided explosion. Forbruk, unnskyld. Forbruk, ja. Yeah. So in an amazing discovery, Så i en forbløffende oppdagelse people have found out the secret så har folk funnet hemmeligheten. how to release the atomic potential of every atom Hvordan de kan forløse potensialet i hvert atom by bombarding it with neutrons. ved å bombardere det med nøytroner. I believe it's a prophetic image Jeg tror at det er et profetisk bilde of what God is doing today. på hva Gud gjør i dag. One of the natures of the apostolic prophetic reformations of these days En av karakteristikkene ved den apostoliske og profetiske is reformasjonen i to dag. take an ordinary believer and disciple of Jesus Du tar en ordinær Jesu Kristi troende og disippel and start to bombard him og begynner å bombardere ham with apostolic and prophetic neutrons. med apostoliske og profetiske nøytroner. It's actually quite a biblical word. Det er faktisk et ganske bibelsk Acts grep. chapter 2. Apostelgjerningene kapittel 2. And they gave themselves over to apostolic teaching. Og de overgav seg til apostolisk undervisning. That gave themselves over is a Greek word. Ga seg selv over, det er It et means gresk ord. proskarteruntes. Proskarteruntes. And it means Det betyr, to voluntarily expose yourself to the bombardment of det betyr at du frivillig overgir deg til å bli bombardert av apostolic teaching. apostolisk undervisning. Apostolic teaching is no easy teaching. Apostolisk undervisning er ingen enkel Jesus undervisning. taught different than anybody else, Den er annerledes enn det andre. like someone with authority. Det er som noen med autoritet. Apostolic Jesus teaching was underviser highly annerledes. explosive. Det er høyeksplosivt. It doesn't cut to the head, it cuts to the heart. Den skjærer ikke til hodet, den skjærer til hjertet. You either accept it or you pick up stones and throw it at the guy. Enten så aksepterer du det, eller så tar du opp steiner og begynner å kaste på fyren. Apostolic teaching is also highly divisive. Og apostolisk undervisning og divisive. Splits people. Splittende. Splits people. You go with it or you don't.
Enten så aksepterer du det, eller så aksepterer du det ikke. It's dangerous. Den farlig. So you have to make a decision. Du må ta en beslutning. Am I going to expose myself to this radiation, or am I wearing a lead circle like in the x-ray of the doctor? Ja. Vil jeg eksponere meg for den undervisningen, eller vil jeg ta på meg sånn blyklede, sånn som du gjør når du tar røntgen hos doktoren? So those Christians Disse kristne, that expose themselves voluntarily to the bombardment of apostolic teaching, som frivillig eksponerer seg for bombardement i apostolisk undervisning, they become fissional, de blir sånne som eksplosive. explosive. They start multiplying. De begynner å multipliseres. And I believe this is one of the natures of what we experience today. Og jeg tror at det noe av naturen i det vi The erfarer i dag. release of the apostolic potential in each disciple. Forløsningen av apostolisk potensial i hver troende. That doesn't mean that everybody suddenly is an apostle. Som ikke betyr at alle plutselig apostler. But it means that the apostolic potential in you and me is released. Men det betyr at det apostoliske potensialet i deg og meg blir So forløst. that you become an unstoppable hero and revolutionary of God. Sånn at du blir en ustoppelig helt og revolusjonær And for Gud. nothing on this earth will stop you. Og ingenting på denne jord kan stanse deg. You become a virus. Du blir et virus. Everything you touch changes. Alt du berører blir forandret. And I believe that is what God is about to do. Jeg tror at det er det Gud er i ferd med å gjøre. To call us for an upgrade. Og oppgradere oss. From Windows 3.1 to Windows XP, if this is at all an upgrade. Fra Windows 3.1 til Windows XP. An upgrade in our human existence. En oppgradering av vår menneskelige eksistens. The way that God is doing this Måten Gud gjør dette på, is by what the Bible calls blessing and impartation. er ved velsignelse og ved formidling. I want to tell you an interesting thing. Jeg vil fortelle dere noe interessant. I've recently watched the World Championship, as many of you, Nylig så jeg på VM, som mange av dere gjorde. and I've saw people play in the soccer field, Jeg så folk som spilte på en fotballbane. score goals and win and lose. Skårer mål, vinner, taper. My children, Mine barn, they love playing football. de elsker å spille They fotball. play football everywhere. De spiller fotball overalt. They play football sometimes on a football ground, Av og til spiller de fotball på but fotballbanen. normally in the garden, on the roses, in the car, Men anywhere. vanligvis i hagen, blant rosene, i bilen, overalt. It's great fun, De har det moro, but it doesn't count for the FIFA. men det teller ikke for FIFA. To play football, Å spille you fotball, have to follow rules. så må du følge You have regler. to play in a football field. Du må spille på en fotballbane. You have to know the offside rule Du må kjenne offside-regelen. and all these kind of things. Alle disse tingene. If you don't know the rules, Og om du ikke kjenner the reglene, referee will blow in his big whistle så vil dommeren blåse i sin store fløyte. and you are ruined. Og så er du satt til side. I want to say ruined. Rooney, han spiller på Wayne Rooney, som er som ble utvist i VM. You are Zinedine Zidane out of the field Du er Zinedine Zidane som ble utvist. because you have stepped over rules. Fordi at du har overtrådt en regel. It's the same with God. Det er det samme hos Gud. There are clear boundaries for his work. Det er klare grenser. Clear spiritual laws of the kingdom within which we work. Klare åndelige lover i riket som vi må jobbe And innenfor. if we obey them, Og om vi adlyder if we dem, function within those laws, om vi fungerer innenfor de lovene, we'll be able to score goals that count. så kan vi skåre mål som teller. The main areas where we humans usually overstep our lines, like in a football field, De vanlige områdene der vi mennesker vanligvis overtrer reglene is som the på en areas, fotballbane, is the four main areas: det er 4 hovedområder. God, sex, money, power. Gud, sex, penger og makt. We overstep the lines that God has established here all the time. Vi går utover de reglene, de linjene som Gud har dratt opp. We worship false gods, idols, Vi tilber falske guder, avguder. or we don't worship God altogether. Eller vi tilber ikke Gud i det We hele worship tatt. ourselves. We worship an idol. We worship our worship. Vi tilber oss selv, vi tilber vår avgud, vi tilber vår tilbedelse. In the area of sex, På området som har med sex. let's not even start. La oss ikke engang begynne. In the area of money, På området med penger. many of us are fear-driven, security-driven, Mange av oss er drevet av frykt og behovet for trygghet. greed-driven. Grådighetsdrevet. To have things we don't need, Og har masse ting vi egentlig ikke trenger. with an inability to share. Uten av stand til å dele. In the area of power, I området som har med makt å we gjøre. abuse or are being abused. I det å misbruke eller bli misbrukt. We manipulate and control, Manipulerer og kontrollerer. or we run away from control. Eller vi springer bort fra The kontroll. absence of power is also an abuse of power. Og fravær av makt er også misbruk av makt. It's called anarchy, Det kalles anarki. and so on. So you see these areas. Så du ser alle disse områdene.
And I want you to tell you something Jeg ønsker å fortelle deg noe, that I believe we have absolutely forgotten. så jeg tror at vi absolutt har glemt. The love of God Guds kjærlighet and the grace of God og Guds nåde are absolutely unconditional. absolutt ubetinget. They're given to everybody, De blir gitt alle, no matter what. uansett. God so loved the world. For Gud elsket verden så He høyt. loves everybody. Han elsker He alle. loves the unlovable. Han elsker de He som loves you and me. uelskelige. Han elsker deg og And meg. he is gracious by nature. Og han nådig av natur. What about God's blessing? Hva med Guds velsignelse? The Bible makes it very clear Bibelen gjør det veldig klart that the blessings of God at Guds velsignelser are not given unconditionally, ikke blir gitt uten betingelser, but are given based on conditions. men blir gitt på grunnlag av betingelser. That's a clear statement of the Bible. Det er klart i Bibelen. If you keep my commands, Hvis du følger disse lovene, if you walk according to my commandments, hvis du lever i henhold til mine I bud, will bless you. vil jeg velsigne deg. If you don't, Hvis du ikke gjør det, I will curse you. vil jeg forbanne deg. I'll withdraw the blessing. Jeg vil holde It's a tilbake very clear velsignelsen. thing all through the Det er Bible. klar ting gjennom hele Bibelen. The lost son Den in bortkomne the New sønn Testament i Det nye testamentet, who took the inheritance and ran away. som tok arven og sprang. His father loved him. Faren elsket ham. His father was gracious for him. Faren var nådig mot ham, But did he bless him? men velsignet han ham. He did not bless the mess. Han velsignet ikke rotet. He did not bless his lost son and his lostness. Han velsignet ikke den fortapte sønnen i det han var fortapt. He did not. Det gjorde han ikke. Only when he was restored back Bare i det han ble brakt tilbake to order. til orden. When he returned back to the spiritual football field, I det han kom tilbake igjen til den åndelige fotballbanen, then the father placed the signs of blessing and sonhood, the ring and the robe on his så son. plasserte faren tegnet på åndelig, det å være en sønn på han, ringen og kappen. What is blessing? Hva er velsignelse? Most people don't know it. De fleste vet ikke det. It's not a little phrase that we say as we farewell, God bless you. Det er ikke en frase vi slenger ut i det vi sier ha det til noen. Gud velsigne deg. What the priest in the churches pronounce at the end. Eller som presten i kirken sier på slutten av I gudstjenesten. pronounce everybody blessed. Jeg uttaler velsignelsen over alle. Excuse me, does this man not know that blessings is absolutely tied to conditions? Unnskyld, men vet ikke han da at denne velsignelsen absolutt er How knyttet til dare we betingelser? bless what God does not bless? Hvordan kan vi våge å velsigne det Gud ikke velsigner? We would play God ourselves. Da leker vi Gud. In the very beginning, Helt i begynnelsen, when you discovered that God started blessing, når du oppdager at Gud begynner å velsigne, God first started blessing animals, begynte Gud først å velsigne the fish and the birds. fiskene og And he fuglene. said to them, Og han sa til dem, and God blessed them og Gud and velsignet said to dem, them, og sa til dem 3 things. 3 ting. Number 1, Nummer 1, be fruitful. vær fruktbare. Number 2, Nummer 2, multiply. multipliser dere. Number 3, Nummer 3, fill the earth. fyll jorden. Genesis 1:22. Første Mosebok 1. Then he said the same thing to humans. Så sa han det samme til menneskene. And he created humans and said to them, Han and skapte blessed mennesker them, og velsignet dem og sa til dem, be fruitful, vær fruktbare, multiply, multipliser, fill the earth. fyll jorden. He said the same thing to Noah. He said the same thing to Abraham. Det samme til Noah, han sa det samme til Abraham. Very interesting here. Veldig interessant. Blessing is for a purpose. Velsignelse er for et formål. Where does the word blessing come from? Hvor kommer ordet velsignelse fra? It has the Hebrew root barak, B-R-K. Det har den hebraiske roten barak. And that word barak means lightning. Og det ordet barak betyr lyn. What is lightning? Hva er et lyn? It is the amazing transfer of light from heaven to earth. Det er det at lys overføres fra himmel til jord. When a lightning hits you, Når et lyn treffer deg, you're enlightened. så blir du opplyst. You receive an energy upgrade of great proportions. Du får oppgradering av energi på en mektig måte. When a ball of light from God hits you, Når dette lyset fra Gud treffer it deg, creates an upgrade in your existence. så oppgraderer det din And eksistens. that is exactly what it means. Det er akkurat det det betyr. God is light, says the Bible. Gud er lys, And sier when God Bibelen. said, let there be light, Og når Gud sa la det bli lys, he said, let there be blessing. så sa han la det være So a velsignelse. transfer of light energy into you and me Så en overføring av lysenergi inn i deg og meg. is the nature of blessing. It's Det er naturen i velsignelse. is the transfer of the existence and nature of God to you and me Det er overføringen av natur og Guds eksistens til deg og meg for a purpose. for en hensikt. Not for the fun of it. Ikke for at det skal være moro, So that 3 things happen. sånn at 3 ting skjer. That you and I become fruitful. At du og jeg blir fruktbare.
That we can multiply At vi kan multipliseres and have global impact og ha påvirkning på and kloden fill the earth. og fylle jorden. My friends, I want to tell you something. Mine venner, jeg vil si dere noe. I was recently in a church Jeg var nylig i en menighet, and I made everybody to sit in a square, og jeg fikk alle til å sitte i en firkant, like a football field. som på en fotballbane. And I said to them, Og så sa jeg til dem, tell me, si meg, who of you hvem av dere, is at this point in time, right now, hvem av dere er nå, living outside the legitimate borders of God? som lever nå utenfor Guds, de grenser Gud har Is satt? your life legitimate in the area of sex? Livet ditt rett på det området som har med sex å gjøre? Is your area legitimate in the area of money? Livet ditt rett i det som har med penger å gjøre? Is your life legitimate in the area of your worship to God? Livet ditt rett i forhold til det som har med tilbedelse av Gud å gjøre? Is your area legitimate? Livet ditt Is rett, your life legitimate livet ditt rett in the area of power? i det som har med makt å gjøre? God, money, sex, and power. Gud, penger, makt, sex. Those of you De av dere who know som vet in your heart i ditt hjerte that you at this point at du på dette punkt live outside the legitimate borders of God, lever utenfor de grensene som Gud har satt, please get up reis deg and stand outside the field. og stå utenfor banen. Because this is what it means. For dette er det det betyr. God loves you. Gud elsker deg. God is madly in love with you. Gud elsker deg kjempemye, And he's gracious to you. og han er nådig mot deg. But he cannot bless you Men han kan ikke velsigne deg, because he bound himself to his own word and principles. for han har bundet seg selv til sitt eget ord og That sine egne if you do not prinsipper. live according to my command, I cannot bless you. At hvis du ikke lever i henhold til mine befalinger, så kan jeg ikke Even if velsigne I deg. want to, Selv om jeg skulle ønske, I can't. kan jeg ikke. I'm bound by my own rules. Jeg er bundet av mine egne regler. Therefore, repent Derfor vend om and go back to the field. og gå tilbake til Go back banen. into a legitimate existence of God. Gå tilbake igjen og lev rett i Gud. And then Og da the bolt of lightning of God så vil lynet can fra Gud legitimately hit you kan med rette treffe deg and upgrade your existence. og oppgradere hele din eksistens. To do three things. Sånn at du kan gjøre tre ting. To make your fruitless life fruitful. Og gjøre ditt fruktløse liv fruktbart. Look at your life. Se på livet ditt. Look at your own life right now. Se på ditt eget liv akkurat nå. How fruitful is it? Hvor fruktbart er det? What happens to the things you touch? Hva skjer med de ting du Do they berører? grow? Do they expand? Vokser de? Utvides Are de? they viral? Er det virile? Do other people talk about it? Er det andre som snakker om det? Or is it gone with the wind? Eller er det blåst bort med vinden? You feel like Sisyphus. Sisyphus is a Greek legend of a guy who carries up a stone up the mountain and almost to the top. Det er som denne Sisyphus, historien om han som trilte en stein opp på fjelltoppen, men før han kom helt opp, så trillet den ned igjen. And he's almost on the top, the stone falls down and rolls down to the mountain again, and it starts all over again. Så holder han på med dette hele tiden. It's work without purpose. Arbeid, men uten hensikt. It's a job without meaning. En jobb uten mening. It's called slavery, Kalles slaveri, fruitlessness, fruktløshet, where you are denied to eat the fruits of your own labor. der du ikke får spise frukten av ditt eget arbeid. How fruitful are you right now? Hvor fruktbar er du akkurat nå? Look at multiplication. Se på multiplikasjon. Multiplication is a gift of God. Multiplikasjon er en Guds gave. Genesis 1, verse 10 and 11. Første Mosebok 1, And vers God 11. created vegetables, Og Gud skapte grønnsaker and with seeds in it, seeds in med it, seeds in såkorn it, i seeds dem, in med it. såkorn i seg, med såkorn i seg. 4 times it's mentioned. 4 ganger ble det nevnt. Amazing! Forbløffende. Multiplication built right into anything that is originally God. Multiplikasjon er bygget inn i alt som kommer fra Gud. You don't have to inject multiplication into something human. Du trenger ikke å prøve å pumpe multiplikasjon inn i noe It is either menneskeskapt. there because God created it, Enten så er det der fordi Gud skapte det, or it is absent because we created it. eller så er det fraværende fordi vi har skapt In a det. human clone, I en menneskelig kloning, where we have tried to copy God. der vi har prøvd å kopiere Gud. The absence of multiplication Fraværet av multiplikasjon, is when our life and our work grows by addition. det er der vårt liv og vårt arbeid vokser ved addisjon. Where we add to the influence sphere of our lives by more work. Der vi legger til ved mer arbeid. Multiplication is different. Multiplikasjon er annerledes. Multiplication is you do something Multiplikasjon er at du gjør noe, and it repeats itself. og så gjentar det seg. And it has children that have children that have Og children det får that have barn, og children det that får have barn, og det children. får barn, og det får barn. That is multiplication. Det er multiplikasjon.
And that potential of multiplication, Og det potensialet i multiplikasjon, what you cannot humanly fabricate, det du menneskelig sett ikke kan skape, is directly related to God's blessing. er direkte knyttet opp mot Guds velsignelse. And that is directly related to whether you or I are legitimate Og det er direkte knyttet til om jeg og du lever rett within the kingdom framework of laws. innenfor Guds rikes lover. This has nothing to do with legalism. Det har ingenting med loviskhet å gjøre. It says that the kingdom of God has laws like every kingdom. Guds rike har lover som alle andre riker. Blessed are you when you are persecuted. Velsignet er du når du blir forfulgt. So what do you need to do to be persecuted? Så hva trenger du å gjøre for å bli forfulgt? Be a little bit more revolutionary, please. Vær litt mer revolusjonær, er du snill. Step on people's toes. Tråkk på tærne til folk. It's an original Norwegian thing to do, Det er en originalt sett en norsk ting å gjøre. and it's a German thing to do Det er en too. tysk ting å gjøre òg. So we too must be world champions here. Så vi òg må være verdensmestere her. You get my point. Tar dere poenget? Without the blessing of God, Uten Guds velsignelse there is no way så finnes det ingen måte that we will have global impact, at vi kan påvirke that we kloden, can fill the earth. at vi kan fylle And jorden. if we try to fill the earth Og hvis vi prøver å fylle jorden with our fruitless things, med våre fruktløse and our ting, non-multiplicative things våre ting som ikke er that multipliserbare, we traditionally have called church, som vi tradisjonelt sett har kalt menighet, we create new networks and denominations that are made by humans, så skaper vi nye nettverk og kirkesamfunn som er skapt av mennesker, but not by God. men ikke av Gud. It will look good, Det vil se bra ut, especially as long as we talk about it. spesielt så lenge det er vi selv som snakker om But in det. the eyes of God, Men i Guds øyne. it may fall simply into the category of a spiritual offside. Men i hans øyne så faller det inn i kategorien av åndelig offside. Goals achieved by Ronaldinho in offside. Skåringer skåret av Ronaldinho, men i offside. Great fun, Moro å se på, but counts for nothing. men det teller ikke. What about you? Hva med deg? Would you want to be blessed? Ønsker du å være velsignet? Then I have to call you to obedience. Da må jeg kalle deg til lydighet. Then I have to call you back to the playground of God. Kalle deg tilbake igjen til Guds I have to bane. call you back inside the rule set. Kalle deg tilbake igjen til å spille innenfor reglene. If you choose to live outside of the rule set, Om du velger å leve utenfor reglene, making your own rules as you go, og du lager dine egne regler your underveis, life may be great fun. så kan livet ditt være moro. Just like my kids playing football in the kitchen. Akkurat som barna mine når de spiller fotball på kjøkkenet. But it may simply not count. Men det teller ganske enkelt And at ikke. the end of the day, Og til sist it is not how much fun you had, så er det ikke hvor mye gøy du hadde but der, how much fruit you bring that remains. men hvor mye frukt du bringer som varer. And for that, we need the blessing of God. Og til det trenger vi Guds velsignelse. If I would make an altar call right now, Jeg ville gjerne gitt et alterkall akkurat nå, asking those of you og be de av dere that are convicted by the Holy Spirit som er overbevist av Den hellige ånd, that you live offside, at du lever offside. that in an area of your life, or more than one, Et område eller flere you av live ditt liv, outside the legitimate borders of God. så lever du utenfor Guds regler. And it is going to be your own conscience that will tell you that, Og det vil være din egen samvittighet som forteller deg det, as long as you haven't allowed it to be killed. så lenge du ikke har tillatt den samvittigheten å bli drept. How many of you would have to stand up and raise their hands? Hvor mange av dere måtte reise dere og løfte hånden? It is you, isn't it? Det er du, er det ikke? Can I ask that? Can some of you be bold enough to raise your hands? Kan jeg be dere løfte hendene hvis det gjelder dere? And I think if you are really bold and honest, Hvis du virkelig er djerv og ærlig, it will be most of us or all of us. så vil det være de fleste av oss, eller alle av oss. And you know what that means? Og vet du hva det betyr? Go back to Jesus. Gå tilbake til Jesus. Say, Jesus, I have sinned. Si, Jesus, jeg har syndet. I have overstepped the rules. Jeg har overtrådt reglene. I've created even explanations why it is all right. Og jeg har to do laget that. meg forklaringer på hvorfor det er greit. Sorry, Jesus. Jeg er lei meg for det, Jesus. Forgive me as I have even forgiven myself. Tilgi meg sånn som jeg har tilgitt meg selv. And come back in the playground Og så kommer du tilbake igjen på banen into the legitimate existence in the kingdom. til en lovlig eksistens i riket. And I'm asking you to pray that right now. Og jeg ber deg om å be det akkurat nå. And to come back Og så kommer du and to tilbake, make a revolutionary resolution right now. og så tar du en revolusjonær beslutning akkurat That you're nå. going to be a holy revolutionary At du skal være en hellig revolusjonær that sticks within the framework of God. som holder seg innenfor Guds rammeverk. Because you know what otherwise?
For vet du at if you're not ellers, legitimate, hvis du ikke er lovlig, if you live just as you like, hvis du lever slik du vil, not only will you not be blessed, ikke er det det at du ikke bare vil være velsignet, but the devil will eat you for breakfast. men djevelen vil spise deg til frokost. You will be just an easy prey. Du vil være et enkelt bytte.